før, så var magesekken min fylt med helt vanlige magesekkting. Sånn som frokost, kanelsnurrer, tarmer. Jeg er faktisk nabogutten. Og dette her er læreren min. Bukki! Da hadde jeg en pappa og en mamma. Er det fortsatt stengt her? Absolutt. Og så døde mamma. Og når mamma døde, så dukket det opp et digert monster inni her. Mitt rom, min mage, min mamma. Ja, det er mitt rom! Og du bare roter! Det er der fortsatt.